Leksjon 1. Kreativt samarbeid. Gilbert var drivkraften i forholdet, og skrev alltid nye manus. Det er imponerende. Var han også ansvarlig for å pitche disse manusene? Ja, han tok det med til Sullivan for tilbakemelding og samarbeid. Det høres ut som et flott samarbeid. Samarbeid fører ofte til bedre resultater. Absolutt. Ulike perspektiver kan øke kreativiteten. Tror du de hadde en sterk kreativ synergi? Jeg tror det. Teamarbeidet deres må ha produsert noe fantastisk arbeid. Jeg vil gjerne lære mer om prosjektene deres sammen. La oss grave dypere inn i deres historie og bidrag. Leksjon 2. Sunn livsstil. Trening er nøkkelen til å opprettholde en sunn livsstil. Absolutt. Hva slags aktiviteter er du interessert i? Jeg liker løping og styrketrening på treningssentre. Det er gode valg. Jeg foretrekker yoga og pilates for fleksibilitet. Det er utmerket. Yoga kan virkelig hjelpe med avslapping også. Ja, det er en perfekt måte å slappe av etter en travel dag. Vi bør prøve å innlemme begge i våre rutiner. Det høres ut som en plan. La oss motivere hverandre til å være aktive. Jeg er spent på treningsreisen vår sammen. Leksjon 3. Sportsintegritet. Du vet, det er nødvendig å forhindre at andre idrettsutøvere får fordeler på grunn av urettferdig praksis. Absolutt. Idrettens integritet er avgjørende for rettferdig konkurranse. Ja, og mange organisasjoner jobber hardt for å håndheve antidopingregler. Det er viktig. Vi må sørge for at alle konkurrerer på like vilkår. Jeg tror utdanning om risikoen ved prestasjonsfremmende medisiner er nøkkelen. Definitivt. Idrettsutøvere bør forstå de langsiktige konsekvensene på helsen deres. Nøyaktig. Det handler ikke bare om å vinne, det handler om å opprettholde ditt velvære. Jeg er helt enig. La oss støtte rennende sportsinitiativer sammen. Ja, la oss øke bevisstheten i samfunnet vårt om dette problemet. Leksjon 4. Ferieplanlegging. Jeg vil nyte opplevelsen og ha tid til å slappe av. Godt poeng. Vet du om noen rimelige feriesteder? Ja, jeg har hørt gode ting om å utforske nasjonalparker. Det høres perfekt ut. Naturen er alltid en god måte å slappe av på. Nøyaktig. Dessuten er det ofte budsjettvennlige overnattingssteder i nærheten. Ja, camping eller hytter kan være en morsom måte å holde kontakten med naturen på. Jeg er alt for det. Litt eventyr og avslapping høres ideelt ut. La oss begynne å se på noen alternativer for vår neste ferie. Jeg er spent. Dette blir en flott planleggingsøkt. Leksjon 5. Opprinnelse til vennskap. Vi hadde så gøy å spille spillet sammen. Ja, vi lo godt og nøt hverandres selskap.
Den jenta ble min beste venn etter den dagen. Det er fantastisk. Det er utrolig hvordan vennskap kan danne så raskt. Absolutt. Delte opplevelser bringer virkelig mennesker sammen. Ja, og det er flott å ha noen å dele morsomme øyeblikk med. Jeg er takknemlig for den forbindelsen. Hva med deg? Jeg har fått noen av mine nærmeste venner gjennom lignende opplevelser. La oss sørge for å fortsette å bygge disse forbindelsene. Leksjon 6. Historiske prestasjoner. Å erobre Lake Ontario i 490 F-kroner var en betydelig prestasjon. Det er fascinerende. Hva var historien bak det? Den greske løperen Pheidippides gjennomførte en utrolig reise, som er legendarisk. Oao. Han må ha vært utrolig bestemt og sterk. Ja, og det viser hvordan utholdenhet kan føre til bemerkelsesverdige bragder. Absolutt. Det er inspirerende å høre om slike historiske personer. Jeg lurer på hvordan den hendelsen påvirket den greske kulturen. Det oppmuntret sannsynligvis til flere atletiske konkurranser og arrangementer. La oss grave dypere inn i gammel historie, det er så mye å lære. Leksjon 7. Milepæler i livet. Definitivt. Det er inspirerende å høre om andres milepæler også. Ja, alle har sin unike reise å dele. Hvilke milepæler har du oppnådd nylig? Jeg har nettopp fullført et stort prosjekt på jobben som jeg er veldig stolt av. Det er fantastisk. Å feire prestasjoner er så viktig. Absolutt. Det motiverer meg til å fortsette å presse meg fremover. Jeg tror å dele våre prestasjoner også kan inspirere andre. Ja, det skaper en positiv syklus av oppmuntring. La oss fortsette å feire hverandres suksesser. Leksjon 8. Komme tilbake på sporet. Jeg har vært så opptatt i det siste. Noen tips til hvordan komme tilbake på sporet? Start med å sette deg realistiske mål for deg selv. Det høres ut som en god tilnærming. Hva slags mål foreslår du? Kanskje bryte ned større oppgaver i mindre, håndterbare. Det liker jeg. Det gjør at ting føles mindre overveldende. Nøyaktig. Og ikke glem å feire fremgangen din underveis. Ja, det er nøkkelen. Å anerkjenne små seire holder deg motivert. La oss lage en plan sammen for å hjelpe hverandre med å holde seg på sporet. Flott idé. Vi kan sjekke inn regelmessig for å se hvordan vi har det. Leksjon 9. Kirurgiforberedelse. Legen og sykepleierne vil ha det travelt på operasjonsstua. Det høres intenst ut. Føler du deg nervøs for operasjon? Litt, men jeg stoler på at det medisinske teamet tar godt vare på meg. Det er en god tankegang. De har mye erfaring. Ja, og jeg fokuserer på det positive resultatet. Det er den rette holdningen. Gjenoppretting vil være verdt det. Jeg vil bare komme meg trygt gjennom det. Du vil?
Jeg vil være her for å støtte deg etterpå. Takk. Jeg setter pris på din oppmuntring. Leksjon 10. Historisk aktivisme. Ledere som Susan B. Anthony og Elizabeth Cady Stanton ga oppmerksomhet til kvinners rettigheter. Ja, de var sentrale skikkelser i stemmerettsbevegelsen. Motet deres inspirerte mange til å kjempe for likestilling. Absolutt. Det er utrolig hvordan deres innsats endret historiens gang. De overtalte så mange mennesker til å slutte seg til saken. Ja, og arven deres fortsetter å inspirere aktivister i dag. Det er viktig å huske deres bidrag til samfunnet. Definitivt. La oss fortsette å lære om innflytelsesrike personer som dem. Jeg vil gjerne. Historiene deres er så kraftfulle. Leksjon 11. Forhandle tilbud. Jeg setter pris på tilbudet, men kan vi slå oss til ro med $110? Det høres fornuftig ut. Hva er begrunnelsen din bak det tallet? Jeg tror det er en rettferdig pris gitt dagens markedsforhold. Jeg er enig. Det er viktig å finne en balanse som fungerer for begge sider. Ja, og jeg setter pris på muligheten til å samarbeide. Det er et flott perspektiv. La oss se hvordan vi kan få det til å fungere. Jeg er optimistisk at vi kommer til enighet. Ja, kommunikasjon er nøkkelen i forhandlinger. La oss fortsette samtalen til vi finner den rette løsningen. Leksjon 12. Barndomshistorier. Jeg husker da Helen bare var en liten jente. Og virkelig? Hvordan var hun da? Hun var nysgjerrig og eventyrlysten, og utforsket alltid omgivelsene sine. Det høres bedårende ut. Barn har så levende fantasi. Ja, og foreldrene hennes visste at de måtte gjøre noe for å hjelpe henne. Hva slags støtte ga de? De oppmuntret henne til å forfølge interessene sine og lære så mye som mulig. Det er fantastisk. Støttende foreldre kan gjøre en stor forskjell. Absolutt. Det formet henne til den fantastiske personen hun er i dag. Leksjon 13. Utmerket gjestfrihet. Vi streber alltid etter å yte den beste servicen til våre gjester. Det setter jeg pris på. Det gjør virkelig en forskjell i deres opplevelse. Absolutt. Er det noe annet du tror vi kan forbedre? Kanskje vi kan legge til mer personlig preg på tjenesten vår? Det er en god idé. Personalisering kan virkelig øke gjestetilfredsheten. Ja, og det viser at vi bryr oss om deres individuelle behov. La oss brainstorme noen spesifikke måter å implementere det på. Jeg er spent på å se hvordan vi kan gjøre tjenesten vår enda bedre. Sammen kan vi skape uforglemmelige opplevelser for alle. Leksjon 14. Barndomsminner. Da jeg var liten pleide pappa å lese for meg om natten. Det høres så søtt ut. Hvilke historier leste han?
Han elsket å lese klassiske eventyr og eventyrhistorier. De må ha skapt fantastiske minner. Ja, men nå er synet dårlig, og han kan ikke se så godt. Det er trist å høre. Har du tenkt på å lese for ham nå? Jeg har. Jeg tror han ville like det, selv om det er litt utfordrende. Det er en vakker idé. Det kan være en spesiell bindingstid for dere begge. Det vil jeg gjerne gjøre. La oss få det til snart. Leksjon 15. Moteeksperimentering. Jeg er enig, det er fint å eksperimentere med forskjellige stiler og blande ting. Absolutt. Å prøve nye utseende kan være så forfriskende og morsomt. Ja, og det hjelper oss ofte å finne ut hva som virkelig passer oss. Nøyaktig. Det er som et kreativt uttrykk for hvem vi er. Har du en favorittstil du liker å eksperimentere med? Jeg liker å blande vintasstikker med moderne tilbehør. Det høres stilig ut. Jeg elsker også en god retrostemning. La oss planlegge en shoppingtur for å utforske noen unike funn. Jeg er spent. Det vil være en fin måte å friske opp garderobene våre på. Leksjon 16. Årgangsfunn. Samme her. Jeg gleder meg til å finne en retro kjole eller litt vintage tilbehør. Det høres ut som en fantastisk plan. Vintage shopping kan være så givende. Ja, og det er alltid spennende å finne unike stikker som ingen andre har. Absolutt. Dessuten har vintageklær ofte slik karakter og historie. Jeg er enig. Har du noen spesifikke stiler i tankene? Jeg ser etter noe fra 70-tallet med lyse farger og mønstre. Det ville vært et morsomt utseende. Jeg er mer interessert i de elegante stilene på 50-tallet. Perfekt. Vi kan hjelpe hverandre med å finne det vi leter etter. La oss gjøre en dag ut av det og besøke noen lokale bruktbutikker. Leksjon 17. Å synge sammen. Hos meg er hun også en veldig god sanger. Det er fantastisk. Jeg liker å synge med henne også. Hvor pleier du å synge? Vi synger ofte i bilen under bilturene våre. Det høres ut som en eksplosjon. Å synge med på favorittsangene dine er så gøy. Ja, og det får tiden til å gå fort på lange kjøreturer. Jeg kan tenke meg. Har du noen favorittsanger du liker å synge sammen? Vi elsker å spenne ut klassiske rockesanger. Det er kjempebra. La oss planlegge en karaokekveld snart. Definitivt. Det vil være en fin måte å ha det gøy og vise frem talentene våre. Leksjon 18. Daglige rutiner. Egentlig ikke. Bare jobb og så kanskje treningsstudio. Jeg skjønner. Høres ut som du har en travel timeplan. Det kan bli hektisk. Jeg må også handle litt mat snart. Det er viktig. Har du en liste over hva du trenger? Jeg pleier å ha en liste på telefonen min for å holde meg organisert.
Det er en smart idé. Jeg burde begynne å gjøre det også. Ja, det sparer tid og bidrar til å unngå impulskjøp. La oss planlegge en dagligvarereise sammen en gang. Det vil jeg gjerne. Det vil gjøre shopping morsommere. Leksjon 19. Moteinspirasjon. Hun hadde en nydelig lang hvit kjole med pene blonde og perler. Det høres vakkert ut. Var det for en spesiell anledning? Ja, det var til et bryllup, og hun så fantastisk ut i det. Jeg kan tenke meg. Blonde gir alltid et så elegant preg. Absolutt. Det fikk henne til å føle seg som en prinsesse for dagen. Jeg elsker slike kjoler. De kan være så allsidige for forskjellige arrangementer. Ja. Du kan kle dem opp eller ned avhengig av tilbehøret. Nøyaktig. La oss gå og handle noe lignende snart. Jeg er med. Det blir moro å finne den perfekte kjolen sammen. Leksjon 20. Miljøvennlig moro. Jeg har prøvd dem noen ganger, og de er morsomme og miljøvennlige. Hva snakker du om? Jeg er nysgjerrig. Jeg mener å bruke gjenbrukbare poser for shopping i stedet for plastikk. Og, jeg elsker den ideen. Det er en så enkel måte å hjelpe miljøet på. Ja. I tillegg kommer de så mange søte design nå. Absolutt. Det gjør at shopping føles mer personlig og stilig. Har du noen favoritt-gjenbruksposer? Det gjør jeg. Jeg har en med et morsomt blomstermønster som jeg alltid bruker. Det høres deilig ut. La oss starte en samling unike sammen. Leksjon 21. Kreative utsalgssteder. Å tegne med fargerike penner er en så morsom måte å uttrykke kreativitet på. Er det ikke? Absolutt. Det gir et morsomt og kreativt preg til ethvert prosjekt. Ja. Jeg elsker hvordan levende farger kan påvirke humøret mitt mens jeg jobber. Jeg også. Det får alt til å føles mer levende og energisk. Har du en favorittfarge du liker å bruke? Jeg liker veldig godt å bruke blågrønn. Det er beroligende og friskt. Det er et flott valg. Jeg har en tendens til å trekke mot knallgult. Perfekt. La oss ha en kreativ dag og tegne sammen snart. Jeg kan ikke vente. Det vil være en fin måte å slappe av og ha det gøy på. Leksjon 22. Intervjuforberedelse. Ja, jeg har forberedt noen spørsmål om bedriftskulturen. Det er utmerket. Det er viktig å kjenne arbeidsmiljøet. Absolutt. Det hjelper meg å måle om det passer for meg. Har du spesifikke aspekter ved kulturen du er nysgjerrig på? Jeg vil vite hvordan de støtter ansattes utvikling og balanse mellom arbeid og privatliv. Det er flotte spørsmål. De viser at du er seriøs med karrieren din. Ja, jeg vil være sikker på at jeg blir med på en positiv arbeidsplass. Jeg er sikker på at du vil gjøre det bra i intervjuet. La oss øve sammen.
Det høres perfekt ut. Jeg setter pris på din støtte. Leksjon 23. Barndomsminner. På gaten der jeg bodde, gikk vi noen ganger til skolen sammen. Det høres deilig ut. Likte du disse turene? Ja, spesielt i sommermånedene når været var fint. Jeg kan tenke meg. Det er alltid morsommere å gå tur med venner. Absolutt. Mange i nabolaget ville også bli med oss. Det må ha skapt en fantastisk følelse av fellesskap. Ja, det gjorde det. Disse minnene er noen av mine favoritter. La oss mimre om barndommen vår oftere. Det vil jeg gjerne. Det er så mange historier å dele. Leksjon 24. Overvinne utfordringer. Ikke bekymre deg. Du trenger bare noen teknikker for å komme tilbake på sporet. Kan du dele noen tips med meg? Jeg kunne virkelig brukt dem. Sikker? Start med å sette små, oppnåelige mål for å gjøre fremgang. Det høres overkommelig ut. Hva er det neste? Prøv å lage en daglig tidsplan for å holde deg organisert. Jeg elsker den ideen. Det vil hjelpe meg å holde fokus på oppgavene mine. Nøyaktig. Og sørg for å belønne deg selv for å fullføre hvert mål. Det er en stor motivator. Jeg vil definitivt prøve den tilnærmingen. La oss sjekke inn regelmessig for å se hvordan det går med oss begge. Leksjon 25. Matlagingsingredienser. Jeg tar noen paprika og zucchini. Og litt løk også. De gir god smak til retter. Definitivt. Jeg elsker hvor fargerike og sunne disse ingrediensene er. Ja, og de er så allsidige. Du kan bruke dem i salater, røre eller til og med supper. Nøyaktig. Hva er din favorittrett å lage med dem? Jeg liker veldig godt å lage en grønnsaksrøre med mye krydder. Det høres deilig ut. Jeg kan prøve det til middag i kveld. Flott idé. La oss sørge for å plukke opp litt hvitløk også. Absolutt. Hvitløk er et must for smaken. Leksjon 26. Finne en kjole. Hvor kan jeg finne en? Du kan prøve noen varehus, de har vanligvis et bredt spekter. Det er et godt forslag. Har du en spesiell butikk i tankene? Jeg synes varehuset i sentrum har et stort utvalg av kjoler. Perfekt. Jeg skal sjekke det ut denne helgen. Gi meg beskjed hvis du trenger en annen mening om stilene. Det vil jeg gjerne. Shopping er alltid morsommere med en venn. Absolutt. Vi kan gjøre en dag ut av det og ta lunsj etterpå. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg. Leksjon 27. Medisinske avgjørelser. Den eneste kuren er kirurgi for å reparere kutt, rift eller svakhet. Det høres alvorlig ut.
Hva synes du om det? Ærlig talt, jeg er litt engstelig for operasjon, men jeg vet at det er nødvendig. Det er helt normalt å føle det slik. Kirurgi kan være skremmende. Ja, og jeg har hørt at restitusjonstid på sykehus kan være tøff. Det kan være det, men det medisinske teamet vil være der for å støtte deg. Det er sant. Jeg vil bare bli overstått og begynne å helbrede. Jeg forstår. La oss fokusere på det positive resultatet etter operasjon. Ja, jeg håper på en jevn bedring. Leksjon 28. Matlagingskurs. Vi bør også vurdere deres kjærlighet til matlaging. Kanskje matlagingskurs ville være en god idé? Jeg synes det er perfekt. Det er en morsom måte å lære nye ferdigheter på. Absolutt. Dessuten er det en flott mulighet for dem til å møte andre. Ja, og de kan utforske ulike retter sammen. Jeg vil gjerne være med på en slik klasse. Hvilken type mat interesserer deg? Jeg er virkelig interessert i italiensk matlaging. Pastarettene er fantastiske. Det høres deilig ut. Jeg vil gjerne lære å lage fersk pasta. La oss se etter noen klasser som fokuserer på det. Leksjon 29. Kulturelle justeringer. Han var ikke vant til livsstilen i Japan. Det kan være en stor forandring. Hva slet han mest med? Jeg tror han syntes de store folkemengdene var overveldende i begynnelsen. Ja, det er forståelig. Det kan være et sjokk for noen som ikke er vant til det. Nøyaktig. Men han tilpasset seg gradvis og begynte å nyte byens liv. Det er flott å høre. Noen ganger tar det bare tid å tilpasse seg. Ja, å oppleve kulturen på egen hånd kan være øyeåpnende. Jeg vil gjerne besøke Japan en dag og se det selv. Jeg også. La oss planlegge en tur sammen i fremtiden. Leksjon 30. Hudpleierrutine. Jeg skal begynne å inkludere disse tipsene i hudpleierrutinen min. Det er en god idé. Hvilke tips har du tenkt å bruke? Jeg vil fokusere på å fukte og bruke solkrem daglig. De er essensielle. Solbeskyttelse er så viktig for sunn hud. Ja, og jeg har hørt at eksfoliering regelmessig også kan hjelpe. Absolutt. Den hjelper til med å fjerne døde hudceller og holde huden din glødende. Jeg er spent på å se hvordan disse endringene vil forbedre huden min. Jeg også. La oss sjekke med hverandre om hudpleiefremgangen vår. Høres ut som en plan. Vi kan dele det som fungerer for oss. Leksjon 31. Historiske strukturer. De hadde 25 000 tårn, slike murer var svært dyre å bygge. Wow, det er imponerende. Hva slags strukturer snakker vi om? De var en del av eldgamle festningsverk designet for beskyttelse. Det er fascinerende. Det må ha krevd en enorm arbeidsstyrke for å bygge dem.
Ja, det gjorde det. Arbeidet involvert var massivt, med mange dyktige arbeidere. Det er utrolig å tenke på innsatsen og ressursene som ble lagt ned i det. Absolutt. Det viser hvor viktig sikkerhet var for disse sivilisasjonene. Jeg vil gjerne lære mer om historien bak disse strukturene. La oss undersøke og utforske mer om gammel arkitektur sammen. Leksjon 32. Juridiske konsekvenser. Det var en siktelse for drap. Ikke desto mindre måtte Ford betale ut millioner av dollar i utenrettslige forlik. Det er et betydelig beløp. Hva førte til anklagene? Det var alvorlige anklager om sikkerhetsbrudd. OAO, det må ha hatt stor innvirkning på omdømmet deres. Ja, og de økonomiske konsekvensene var også betydelige. Det er en påminnelse om hvor viktig samfunnsansvar er. Absolutt. Bedrifter må prioritere sikkerhet og etikk. Jeg er enig. La oss diskutere mer om hvordan bedrifter kan unngå slike situasjoner. Ja, det ville vært en verdifull samtale. Leksjon 33. Kunstrekvisita. Bruker du et spesifikt merke akvarellmaling? Ja, jeg foretrekker å bruke merkevarer av høy kvalitet for bedre blanding og liv. Det gir mening. Kvalitet kan virkelig påvirke det endelige resultatet. Absolutt. Det er verdt å investere i gode materialer for kunst. Jeg vurderer å prøve ut noen forskjellige merker for å se hva jeg liker best. Det høres ut som et morsomt eksperiment. Jeg kan anbefale noen merker til å begynne med. Det vil jeg gjerne. Å utforske nye alternativer kan forbedre maleropplevelsen min. La oss planlegge en tur til kunstbutikken sammen. Flott idé. Jeg gleder meg til å oppdage nye forsyninger. Leksjon 34. Tillit og kommunikasjon. Jeg har tenkt på hvordan tillit spiller en så avgjørende rolle i forhold. Absolutt. Uten tillit er det vanskelig å føle seg trygg, tror du ikke? Ja, og det er derfor kommunikasjon blir viktig. Hvordan kan vi uttrykke følelsene våre uten det? Nøyaktig. Åpen dialog bidrar til å bygge denne tilliten over tid. Men noen ganger føles det lettere sagt enn gjort. Høyere. Hva tror du er de beste måtene å forbedre kommunikasjon på? Jeg tror aktiv lytting er nøkkelen. Det viser at du oppriktig bryr deg om hva den andre personen sier. Det gir mening. Det handler ikke bare om å snakke, men også å forstå hverandre. Ja, og noen ganger kan det være sårbar også styrke det båndet. Sårbarhet kan være skummelt, men det fører ofte til dypere sammenhenger. Leksjon 35. Tidlig kommunikasjon. Jeg tror det er viktig å ha et klart og objektivt perspektiv i enhver diskusjon. Absolutt. Uten klarhet kan det lett oppstå misforståelser. Det er interessant hvordan litt feilkommunikasjon kan føre til større problemer, er det ikke? Ja,
Og det er derfor vi alltid bør stille spørsmål for avklaring. Hva tror du er de vanligste barrierene for tidlig kommunikasjon? Jeg tror antakelser spiller en stor rolle. Vi antar ofte at vi vet hva den andre personen mener. Det er sant. Det er bedre å bekrefte vår forståelse i stedet for å trekke konklusjoner. Nøyaktig. Så hvordan kan vi skape et miljø som oppmuntrer til åpen dialog? Kanskje ved å være imøtekommende og ikke dømmende når man diskuterer sensitive temaer.